Hei, Emilie. Hei, Herman. Nå er vi på ferga. Nå er vi på ferga. Ferga. God S. Hvor skal denne ferien hen? Til Haugesund. Til Haugesund. Åh! Oh. Nei! Åh! Oh. Du! Selma og Arin, hvor er vi nå? Hvor er vi? I Lillestrøm. Vi er i Haugesund. Tullefrans. Vi har nettopp Peters Café. Ja, og vi har kjørt til Bergen. Og det gikk mye fortere enn forventet. Ja. Det gikk kjempefort. Sånn, gettimen er om en time. Nå skal vi gå på en liten nattvis. Haugesund! Er dere klare? Nei, jeg skal gi meg. Peters Café! Er dere klare? The twin craft will wander the galaxy undisturbed for millions, even billions of years. Hei Jens. Hei. Hvor er vi nå? Vi er her, i Rogaland. Hei, velkommen til Skudnes! Skudnes! Her er middag! Det er middag på Skudnes Hamn, og vi skal spise tacogryte. Yeah! Og drikke øl. Og hvor bærer veien til i morgen? Vi skal til, vil du fortelle, min lille pussekatten. Ja, vi skal ikke Kristiansand! Å, vi skal enda til Kristiansand! Det er så nærmere Froland som vi kommer. Så bra. Nei, men dette blir en helt supervlogg, eller hva, folkens? Ja! Hvordan navler da? Nei, Gud! Nei! Nei! Oi! Hei, William. Hei, velkommen til Vågsbygd videoene. Hei, gikk du? Hei, gøy. Ja.